Tusen takk, Anne, og tusen takk for veldig hyggelig invitasjon fra Klimastiftelsen. Jeg tenkte jeg skulle begynne først med å si, nå har vi vært på veldig mange webinarer alle sammen i år. Jeg selv synes det er veldig fint når jeg er på webinar å gjøre noen ting med hendene mine samtidig. Ikke sitte på e-post, men for å klare å følge med og konsentrere meg. Så jeg har da strikket mye. Denne her jakka her har jeg strikket på webinar gjennom hele koronaåret. Så da vet dere det. Jeg skal snakke litt om utslippsfri bygg og forventningene våre til politikerne. Både nasjonalpolitikere og lokale politikere. Gleder meg til å høre debatten etterpå. Men jeg tenkte at jeg skulle dvele litt ved et viktig poeng først. Og det har blitt nevnt flere ganger i dag at i Norge så er det lite utslipp fra bygg i Norge. Direkte utslipp fra bygg i Norge er veldig små. Men det har jo ikke skjedd av seg selv. Så jeg vil gjerne fortelle kort litt grann om hvor fantastisk det er at vi har klart å kutte disse direkte utslippene fra bygg. Her ser dere min datter, hun er miljøagent. For 3 år siden tok jeg dette bildet hvor hun gikk rundt og hang opp klistremerker og lapper på oljepåfyllingsrørene rundt omkring i bydelen hvor vi bor. Hun er utålmodig. Hun var lei av at folk fyrte opp husene sine, varmet opp med olje. Og nå i første 2020 så ble det forbudt med oljefyring. Og det skjedde jo ikke sånn over natta. Det har vært kanskje 3 eller flere tiår med langt og viktig arbeid, hvor kommunen har spilt en viktig rolle, hvor de har fast ut oljefyring fra sine bygg, hvor kommunene har hjulpet innbyggerne og næringslivet med å fase ut, med å stille opp med informasjonskampanjer. Det har vært støtteordninger, Enova kom på banen med støtte etter hvert. Det ble jobbet med mange ulike virkemidler, og nå er vi altså ferdig med utslippet fra fossil oppvarming med olje i bygg. Det er noen bygg som står igjen, det er landbruk, det er industri, men dette er det planer for. Og det er jo helt fantastisk, vi må ta oss litt tid til å feire at det har vært mange viktige pådrivere som har fått til det. Jeg kan jo bare nevne som en liten kuriosa at i 1993 så var det hvor mange prosent av klimagassutslippene i Norge kom fra oljefyring. Kan dere tenke inn i hodet? Det var 20%. Det var oljefyring til både industri og byggoppvarming. Det er ganske utrolig å tenke på at nå er vi kvitt nesten hele det utslippet en gang for alle. Og dette blir lagt merke til i utlandet. Når oljelandet Norge kan forby oljefyring, så er det godt gjort. Nå står det igjen litt fossil varme. Fossil gass brukes fortsatt i en del bygg. Det er et politisk mål om at det skal også fases ut, så det jobbes med det. Vi er utålmodige, vi synes ikke det går raskt nok, men fossil varme generelt skal helt ut. Og så er det jo sånn også at de siste 2 tiårene så har det blitt jobbet veldig godt med å skape bygg som bruker lite energi. Vi har gått mange skritt der også, passivhus og etter hvert plusshus. Nå er det sånn at veldig mange bygg kan produsere mer energi enn de bruker selv. Der har vi også hatt veldig mange viktige aktører, både innkjøpere, byggnæringen selv og veldig mange ulike virkemidler, som nå gjør at vi har klart å gjøre det sånn at man ikke trenger å få tilført mye energi til et bygg for å drifte det. Det er jo også en ting som er viktig å feire, men dette har tatt tid. Det har tatt flere tiår. Noe som har gått ganske mye raskere er det å bli kvitt utslippene fra selve byggingen av byggene. Her er et medieoppslag fra 2015, hvor vi samarbeidet med Sam Eide videregående i det som het Aust-Agder på den tiden. For vi så at i fylkeskommunen så var et av de store utslippene til Aust-Agder, det var at man hadde en anleggslinje på videregående skolen hvor det ble brukt veldig mye diesel. Så begynte vi å spørre, kan dere bruke biodiesel i stedet? Kan dere tenke andre løsninger? Det var litt vanskelig i starten, det å få garantien til å gjelde på maskinene når du skulle bruke et annet produkt enn den tradisjonelle fossile dieselen. Men der gikk altså Aust-Agder opp løypa, og alle maskinene ble kjørt på biodrivstoff etter hvert. Det er altså bare 5 år siden, og året etter så lanserte Oslo at de skulle bygge en helt fossilfri anleggsplass for første gang. Siden den gang så har det jo gått veldig raskt. Den aller første var i 2016, og allerede i 2019 så sier regjeringen at vi ønsker også at alle byggeplasser skal være fossilfrie fra 2025. Nå skjer det mye rundt omkring i hele landet, og vi har også begynt å få noen piloter på helt utslippsfrie anleggsplasser, hvor man bruker elektriske maskiner og helt nye smarte løsninger for å ta ned energiforbruket og ta helt utslippene helt ned i null.
Det skjer i kommune etter kommune, små og store, og i fylker og i staten rundt omkring i landet nå. Det utrolig gøy å se. Jeg var på en leverandørutviklingskonferanse nylig, som veldig mange aktører stod bak, som handlet om hvordan kan vi få helt utslippsfri anleggsplasser. Og det bare myldret av gode prosjekter og mye iver etter å få det her til. Så det utrolig spennende å se. Oslo ser også på muligheten for å stille krav i reguleringsplan, så ikke det bare blir deres egne bygg som skal ha krav på utslippskutt, men også statlige og private. Det heier vi på. Men så er det jo sånn at nå har vi kuttet en god del av utslippene, men vi gjenstår ganske store utslipp fra bygg- og anleggssektoren. 13 millioner tonn CO2 årlig når vi tar med både direkte og indirekte utslipp fra sektoren. Og da er det jo utrolig viktig at vi tar med oss energien fra at vi har faset ut oljefyring, vi har tatt ned energiforbruk i bygg, vi holder på å transformere hele anleggssektoren med å få til utslippskutt der også, inn i det nye store behovet nå, hvordan få ned utslippene fra materialene. Og da, for å klare å få til den store innovasjonen og den kraften som skal til for å få dette til å skje fremover, så trenger vi jo alle. Vi trenger de offentlige byggherrene, vi trenger de private. Vi trenger ulike typer reguleringer og veiledninger, kompetanseheving, støtteordninger, og vi trenger ny tech for å få det til. Men vi har jo da litt dårligere tid enn vi hadde med oljefyring, som tok 3 tiår, og med energieffektivisering som har tatt 20 år. Anleggsplassene har tatt 5 år foreløpig, vi er ikke i mål, men dette må skje raskere. Alle må begynne å stille krav til lave klimagassutslipp fra byggene allerede nå. Omlag 50% av utslippene fra byggeplassene nå, eller fra byggene kommer nå fra materialene. Dette har blitt sagt mye bra om i dag. De tre hovedtingene som vi i Zero mener må til nå er at det må et klimakrav inn i ny teknisk forskrift. Og det vet vi at det jobbes godt med, det har også blitt nevnt før i dag her, så det er vi veldig glad for. Det andre viktige poenget er jo den utrolig viktige rollen til de offentlige byggeierne, både statlige og kommunale og fylkeskommunale. Det å hele tiden lete etter handlingsrommet for å klare å få til innovasjon og nye måter å løse ting på i byggene for å få ned materialutslippene. Det tredje punktet er å sette i gang med en Enova-støtte til å få full utrulling av klimaambisiøse bygg. Der kunne man for eksempel sett for seg at man utløste automatisk en støtte fra Enova hvis man strakk seg langt og var på det aller øverste ambisiøse sjiktet til DFØ sine veiledere. De skal også oppdateres og er kanskje ikke enda helt bra nok på klimakrav til materialer. Men det å tenke seg at man kan få forutsigbarhet i byggeprosjekter med at støtte utløses direkte dersom man når et spesifikt nivå. For det er det det handler om, veldig mye av dette arbeidet vi skal gjøre nå for å få til disse klimaløsningene og halvere utslippene innen 2030. Det handler jo om at noen må gå foran, det må være piloter, noen må prøve noe. Du må prøve å stille krav i offentlig anbud for å se hva du får. Og ofte så får du veldig gode ting, for næringen er gira, har lyst til å få til ting. Det er mye spennende som skjer, industriprosesser og så videre. Så dette å gå fra pilot til standard i alle de sektorene hvor vi trenger å transformere og gå fra fossil til fornybart, er utrolig viktig. Så er det jo sånn at det allerede nå stilles krav i offentlige anskaffelser. Alle skal minimere miljøbelastningen og fremme klimavennlige løsninger. Vi mener at alle nye offentlige bygg bør være i tråd med karbonbudsjettet i Parisavtalen, og der har Powerhouse-alliansen, som Zero også er med i, vært med å lage en ny forslag til Paris Proof Buildings. Og byggebransjen er jo også med. Her ser vi et oppslag i media hvor mange viktige aktører, blant annet Sweco, som Mathias snakket fra i stad, stiller krav, sier til Monica Mæland, still krav til oss. Vi vil ha klimakrav til våre byggeprosjekter. Og det er utrolig spennende. Vi har noen helt konkrete poenger som vi mener er viktige når vi skal stille klimakrav i tech. Vi ønsker oss krav om et visst antall kilo CO2 per kvadratmeter. Vi mener at det vil gi et helhetlig teknologinøytralt krav som bidrar til innovasjon innen alle materialgrupper, reduksjon av avfall fra nybygg og optimalisering av de byggene vi har for lavest mulig klimafotavtrykk. Vi mener at det bør være enkelt i starten, men trappes opp etter hvert for at bransjen skal kunne tilpasse seg. Vi mener man må bruke en karbonbudsjettmodell med gradvis innskjerping av kravene og med dokumentasjonskrav selvfølgelig.
Og så lurer vi på om det kan være smart å ha en teknisk... Du kan da gjerne få på de to andre også. Hvor kommunene har mulighet til å utløse en Tech Plus og kunne stille klimakrav i reguleringsplanene. Sånn at det blir forutsigbart også. Skal vi se. Der tror jeg jeg mistet min presentasjon, Anne. Jeg har et par slide igjen. Ja, det var mystisk. Da var der, nå kom det tilbake. Da må vi prøve å få... Ja. Da skal vi du kan begynne å avrunde, Jenny. Ja, det skal jeg gjøre. Men mens vi venter på en bedre tech, så har offentlig byggeier en stor verktøykasse å bruke. Vi har hørt mye om dette I dag, så jeg trenger ikke å gå inn på alle detaljene, men det handler om å bygge smart, gjenbruke, ikke bygge hvis ikke du trenger, stille gode krav, og så videre. Og det å ha god leverandørdialog for å få til innovative anskaffelser for å løse problemene I markedet. Ja, her var bare et eksempel på hvordan man kan gjenbruke betongelementer som har store utslipp fra et prosjekt til et annet. Og så det jo, jeg vil legge vekt på til slutt, at det å stille klimakrav til materialer kan også være med å styrke klimaeffektiv norsk industri. Det en slags bonus. Vi skal ha ned utslippen uansett. Men byggevareindustrien har gjort en undersøkelse som viser at utslipp fra gipsplater, inkludert transport, lavest når det produsert I Norge. Det selvfølgelig fordi frakten kort, men det kan også være gode industriprosesser som det legges opp til I Norge. Det samme på massivtre, hvor spesielt transporten har så mye å si når det store elementer. Vi tror altså at dette her kan være med å bygge grønn konkurransekraft I Norge når man stiller strenge klimakrav til materialene. Så jeg bare minner om at vi har en seriekonferanse om noen uker. Meld dere på. Kjempebra, digital, spennende konferanse. Da kan dere strikke da, vet du, mens dere sitter og ser på seriekonferansen. Og takk for meg.